Du har lyst til å introdusere første jeg har hørt. Ja vel, hvis de insisterer. Nede i høyre hjørne har vi den fortsatt lilla sergen Bennek, som spiller for Team Vortex. Han er nå kongen på høyden, og hvis han vinner dette gamet, så vil han ha best vinstrykk. Det er ikke jeg sa at jeg sitter der ute hvis han ser på krysser fingrene for at Bennek ikke skal vinne. Og hvis dere heier på Bennek, så må dere skrive utrop seg en vote mellomrom Bennek, mens hvis dere har lyst til å heie på vår utfordrer, konge, ikke kongen, men han kan kanskje bli vår nye konge, det er F3 sin Cloud9. Han er sånn gul Terran. Og jeg heier jo litt på Terran da, for vi ser ikke så mange av de Terran-spillerne i Norge lenger. Det var en periode hvor Kari var veldig på toppen, vi hadde et par andre Terrans også, blant annet Fury. Jeg tror det var forrige gang du åpnet S2.no-ledderen. Men Kari er back. Men... Ja, nei, back, det er også Fury, men de er ikke like synlige som de var før da, var det jeg skulle frem til. Nei, det er sant. Tenk, nå blir det en Reaper-åpning her fra Cloud9. Det er en greit map å gjøre Reaper på, du har den her... den lille greia her som du kan hoppe opp og inn i main ganske lett. Sånn som det ikke er på alle map. Og noen maps er det jo mer åpent. Bennek spiller fortsatt blindt. Noe som gjør at han waste en overlord på å henge over nationen sin. Yeah. Dette er ganske vanlig for Zergs å gjøre, egentlig. Trust me, det er mange Zergs som går den feilen, og at de sender overlorden sin ut på kartet. Ja, de får drone scouta, men de vet ikke helt hva de scouter. Så plutselig så er det en bunker oppe i nationen din, og det er noe selvfølgelig Bennek ikke har lyst til å skje dette gamet. Men ja, TVC på Belcher Vestige, liker det. Zergs liker dette mappet, Terrans liker dette mappet i matchups, det er mange chokes på kartet. Gjør at Widowmines blir veldig kraftige, gjør at Siege Tank play blir ganske kraftig. Og det er også veldig effektivt å droppe på dette kartet, for trebassen til Zerg er ganske langt vekk fra naturalen. Så du kan droppe mainbassen til Zerg, så kan du pushe trebassen. Og hvis du kommer deg helt frem til trebassen, så er det fine Siege Tank posisjoner du kan ha. Eventuelt Widowmine posisjoner. Det har du veldig rett i. Så er det en bunker går ned fra Cloud9, og Bennek scoutet det. Det er vel bare en bunker for å være plagsom. Men det er litt, plagsomt da. 4 drones blir faktisk trukken. Ja, det er at dette er rett og slett hvor det sprayer drones seg litt for Zergens. Det er lettere å plukke det av med Reaperen. Og det er litt vanskelig å micro-drones mens en bunker blir påbytt av. Får én drone kill der, og bunker kommer faktisk til å fullføre seg. Bunker kommer til å bli kommet opp. Men! Åh, for enda en drone der, nydelig! Og med 2 drone kills så har den Reaperen betalt for seg selv allerede. Men den lever fortsatt og er inne i en bunker av bygning. Og hva skal Bennek gjøre med det? Queen får ikke poppet av! Legger seg ned og gråter. Det får han ikke lov til. Hele den situasjonen er veldig, veldig usikker på hvordan man skal reagere på. Fordi at så lenge den... Åh, nei, så mye deng den søkers Queen får. Ja, men nødt til å vente på litt grann flere Zergs her. Spørsmålet er, skal du bygge en spine, eller skal du bare vente til du får nok Zergs? Jeg ser at én spine kommer til å bli bygd der. Ja, jeg føler at de her Reaperne virkelig, virkelig, virkelig er verdt det nå fra Cloud9. Jeg føler at de har betalt for seg nå, liksom. Mm. De hindrer mining, men jeg vet ikke helt hva jeg hadde gjort i Bennek sin situasjon. Hva med det å faktisk... jeg vet ikke. Selv så er jeg blitt veldig glad i å amove en drone rundt omkring på nationen min. Jeg tar sånn, når bunkere kan begynne å bli en reell trussel. For det her er en sånn, det er en sånn ekkel situasjon å være i, fordi at, en Reaper går ned. Det er hyggelig. Ja, men som du sa tidligere, altså, all mining har blitt tatt der. Men jeg føler det riktig for Bennek her, rett og slett. Vente på spinen. Fortsett å drone, og så fort den bunkertrusselen her er vekk, så kan du transfer ned til naturalen din. Der forsvinner SV-en til å repair, det betyr at bunkeren må bli salvaged, Reaperen stikker unna. Ja. Og, ja. Bra åpning av Cloud9, jeg liker veldig godt, han er i god posisjon nå, men han må være litt forsiktig, han kan bli kontratakket med speedlings. Men, en ting som Bennek nå har gjort som tillater å være mer grådig enn man vanligvis er, er jo at han har bygd ned en spine, så nå kan jo han bare si, ok, jeg skulle ha dronet her, sånn cirka 40 droner, helt faen. Fordi at han har en spine, og da er det liksom sånn at da kan ikke du være så plagsom med Reaper og Hellion, det er sånn.
Ja, nei, kommer de inn i Frostbine, så blir det liksom litt disablet ganske lenge. Ser vi, Bemnex går for dobbelt Evo Chambers nå, men jeg vet ikke, tror du han vil få lov til å åpne Roach for den også, og bare gå for Roach Sling Bane, eller noe sånt? Eller tror du han vil gå for Mutas igjen? Nei, det er litt vanskelig å si med de to Evo Chamberene, fordi det er ganske standard å putte opp en wall-in her på Belchie Visage. Fordi det er en reell trussel om Hellion Runby, og fire første Hellions har kommet seg i fronten her. Går rett ned til trebassen for å sjekke om er det en trebass her. Og så fort han ikke ser det, så må han begynne å tenke litt, kan dette være en 2-base tech? Kan det være en 2-base all-in? Det er veldig mye gas å gå opp for Bemnex da, men fortsatt ikke noe layer. Ja, det er liksom sånn, hvis du skal gå mute, så føler jeg at du kan ta og gå mute før du begynner på DNN. Ja. Jeg føler at det er liksom, det er en god bedre idé. Så er jo Spine poke ganske hardt i den stygge Hellion. Men den lever nå ennå. Føler at man kan få en veldig sen tredje base av Bemnex samtidig. Som om at han ikke vil være i en posisjon for å straffe han Cloud9, med mindre han får gjort mye skade med Muta og sånn. Men da går det mer på scouting enn på, ja, noe annet. Hvis han Cloud9 liksom scanner og ser, ok, han går Muta. Fordi at det ser veldig ut som Muta han gjorde forrige game. Men vet du hva, jeg tror vi kommer til å se ut fra Cloud9. Han har ikke startet på noe 3 orb command center, noe som tyder veldig på et 2-base push. Han fortsetter med Hellions, noe som jeg synes er veldig interessant. Han startet Stim egentlig. Han har faktisk Stim fullført, så han kan få en sterk 2-base timing her. Hvis han fortsetter, startes kommersielt, får ut 2 medevacs. Ser ganske skummelt ut da, så den 3-basen her, ja. Det er en litt rar timing vil jeg påstå, i og med at eller, det er vel akkurat det, det er en timing, jeg vet ikke helt om man vil vente på Da har du lyst til å treffe i den perioden, hvis dette var Mytalisk play, så treffer du en timing før Mytalisk igjen er såpass høy, og Zerg er helt tvinget til å morphe inn alle Zerglingsene sine til Banelings, og har ikke den gasen du har lyst på i midgame når du skal fokusere på Mytalisk-produksjonen din. Men samtidig, det er liksom sånn, hvis han klarer å holde pushet her, så er han i en veldig god posisjon. Så da Bemnex velger å lage mange spines, men jeg vet ikke helt hvorfor, det er litt sånn, spines er et litt dårlig valg mot bio, det er sånn stim, bang, bang, stim bang. Stim win, ja. Det er jo stim inn, og så sliver du de opp veldig, veldig effektivt. Men altså, det viser jo bare litt om hvor smart Bemnex er da, han skjønner at det er 2-base push som kommer. Han prøver ikke engang å drone opp 3-base sin, han skjønner at den er tapt. Han må holde dette, han må knuse dette pushet før han går for en 3-base her. Ja, men jeg føler at spinesene gjør at jeg er ikke helt sikker på det. Jeg tror ikke han kommer til å klare å flette 3-basen sin. Nei. Og det er veldig, veldig stort for han Cloud9 igjen. Så nå er han Cloud9 i posisjonen til å ta over kongen, til å bli kongen. Men jo lengre dette gamet går, selvfølgelig vil Zerg få bedre upgrades, for det er kun én Engineering Bay hvis det er én upgrade på vei her fra Cloud9. Han har fått pluss én på sine Marines, men har ikke noen armor enda. Så jeg vet ikke, det er litt vanskelig å kalle dette. Vi ser masse Banelings som har blitt morfeier fra Bemnex, og det var nøyaktig det jeg snakket om. Har ikke den gas-campen han har lyst på for å få mass. Jeg følte at det han gjorde med de Banelings som var litt sånn, vel, litt sånn tåplig, i og med at han lagde så mye spines at hvis han liksom hadde hatt bare 8 banes liksom, sånn halvparten av det han har nå, 8 banes, men et drop kommer fra han Cloud9 og det blir cleanet opp veldig, veldig fort, så nå, men han er et pushet 3D base. Ja, nydelig spill og får en cancel, men samtidig, han møste en god del på det droppet, det var liksom ikke bare, det var ikke ut supply med units. Ja, det var det. Ta en rask hit på supply, når du nevner det, så er Terran foran på supply, men han er ikke helt satt opp til å deale med late game Zerg, han har ikke de upgrades han har lyst på, han har heller ikke økonomien han har lyst på. Vi ser 3 command center bli ferdig nå, men så er det store spørsmålet, klarer han å beholde den 3-basen? Her kommer Bemnex over med masse links, masse banelings, og Mytalisk-kernen kommer bare til å bli større og større. Ja, jeg vet ikke helt, jeg er ikke helt så sikker på hvor mye han Bemnex burde kommitte til Mytas nå. Det er liksom, det er litt vanskelig, fordi at du har lyst til å tekke til Ultras, men du har samtidig lyst til å lage mye Mutas. Men i og med at han ikke får upgrades, skyt meg.
Jeg tror akkurat å snakke om det at han ikke fikk muta upgrades kom til å peke på at han kom til å velge ja, gå for en raskere ultra-cavern enn normalt. Oi, å nei. Ser ikke sånn at det ser som han fortsetter med muta, så kommer seg inn på natural her. Og hvor er Armin til klanen? Han er helt ute på kartet. Dette kan bli et base scenario, ladies and gentlemen. Baylings og Sørlings går inn på national. Oh, wow! Masse... Oh, den er noe i den! Oh, det er skjønt! Han har litt laget av. Men det ser faktisk bra ut for klanen. Han har supply-ledelsen etter å ha mistet så mange SUVs. Og Widowmind blir burrowet blant queensene her. Og... Det som er ganske viktig for Bendix her, er selvfølgelig å ha noen Banings klare til å håndtere disse Marines her for Zerglings. Og Mythos, det holder ikke mot så mye bio. Nei, han har heller ikke så mange Mutas at han kan dreie det hele ut til Dungeon Base Race. Fordi at... han må finne Bane som ikke blir noe av. Ja, men han må få inn alt for sent, og så betyr det at det vil bli tatt ut. Ja, med mindre Cloud9 ikke følger med her da, Banix. Ja, ah, ikke det beste connectionen der, men kan det være nok? Kan det være nok? Det kommer mer Baneling Reinforcements, og Widowmines er ikke i... Det er hverken av cooldown eller i posisjon å deale med det. Og han... Klanen blir tvungen til å lifte off, men... Når vi ser på supply, kan... Så er det 75. 16 supply for Bendix! Bendix er virkelig langt bak i dette gamet. Men han har en veldig stor bank da, så hvis han nå bare får tak i de her 12... Får tak i noen drones, så kanskje kan han dreie et mirakel ut fra en eller annen plass. Ja, han har startet drone production på 3-basen, men... Når du ser på supplyen, så er supplyen til han... Til han Cloud9 i Widowmines. Jeg har ikke noen annen Widowmines. Så, jeg vet ikke helt. Dette er et veldig interessant game. Ja. Det er sånne games jeg liker å se på, se klart. Det er interessante situasjoner som oppstår, og hvordan skal Bendix hente seg igjen nå? Jeg mener, han beholdt Tekken sin da! Det er noe han har gående på seg. Så hvis han bare klarer å få drone opp nå, så kan han fortsette med Peter Production. Men må han være så forsiktig her, fordi at han... Det han er avhengig av er å få ut litt mer drones for å så få tak i... For å så liksom bruke det at han har en øko, men... For det må han jo lage en øko, og det er veldig vanskelig for han å lage en øko nå. Ah, men nylig Widowmine-plassering her fra Cloud9 kommer til å sørge for at det blir litt vanskelig for Bendix å bare A-move inn på Nation, kan du si. Plutselig så faller det 10 Banings til 1 Widowmines, vi har sett det før, for å si det sånn. Men jeg tror ikke han Cloud9 helt skjønner hvor god posisjon han er. Fordi at... Nei. Det at han velger å droppe er liksom... Det er en ting som er veldig skummelt her, fordi at... Men som Bendix har det som skal trene for å clean opp det droppet, åpenbart. Det er ikke et stort dropp. Det er Widowmines og 4 Marines. Men du skal ikke undervurdere Zergs heller, for at Zergs kan... Så fort de får opp litt drones, så plutselig så går drone cannon helt til himmels. Og det er det jeg frykter litt for her, for vi er oppe i 34 drones igjen. Ta en titt på hvor raskt Bendix sender seg igjen her. Ja, men det er jo det at han får være litt sjef. Han fikk vær i fred. Ja, men det er et dropp på fjerdebassen her som gjør ganske mye skade, men myteanalysene kommer til slutt inn her, og ja, Widowmines treffer selvfølgelig de Zerglings og ikke myteanalysene. Men det er fortsatt to Widowmines her, og det er ingen... hva er det stygge flygedyret heter? Det er overskyelse her. Det er ingen overskyelse ute. Men... Nå tror jeg han Cloud9 har sett hvor god posisjon han er, fordi at... Han Bendix, han har liksom 4 Zerglings og 5 Mutas og 7 Banelings, og det er... Ja, rundt regnet ingenting. Det som er problemet til Bendix er at denne fjerdebasen er fryktelig utsatt. Han har ingen natural, han har ingen Jones i mainbasen, så hvis han mister denne basen, så ser det utrolig stygt ut. Her kommer Speed Banelings inn i... Oh wow, Widowmines cleaner opp alle de Speed Banelingsa. Det tror jeg er gamet, faktisk. Ja. Nå... Han har... Kanskje tredje basen, så han kan kanskje klare å holde fast noe lengre, men... Får faktisk helt ekstrem Widowmines connection fra Bendix her, får drept nesten hele Bioforce. Ja, men fortsatt veldig jevnt, ta en titt på supplyen, så er det 75. Jeg finner ikke... Ok, ja, men det er 39 workers mot 24, og selv om han kan ha 3... Mjau! Wow! Det er Widowmine da! What? Det er Widowmine da! Har 17 kills nå.
Oi. Nå, den Widowmina der kan ha vunnet han gamet, faktisk. Fordi at... Men altså, ta en rask titt her. La oss bare ta en recap. Ta en titt på mainbasen til Bemnex. Han transfer alle dronesa fra den fjerde basen hjem til mainbasen. Så han mistet ikke så alt for mye der. Han mistet ikke en army. Han mistet et hatchery, men han har det ekstra hatchery i mainbasen som han kan bruke til å mine på. Så det er fortsatt dem som helst sitt game her kommer til å falle på en stor engagement. Hvem kommer til å ta den engagementen? Men det her virker som en engagement som er veldig favored han Cloud9, spesielt siden hans... Hvor er hent han Bemnex? Morfer Banelings på Washer er det som smarter Bemnex. Du trenger virkelig å få Banelings inn i armen din. Og der faller også dette her, tror jeg. Og Cloud9 bare spiller til nærmere dobbelt supply for han Cloud9. Ja, nå begynner det å se veldig sykt ut. Åh, Widowman flyr, bro! Åh, har jeg sett syke... Widowman hits! Booster Medivac ser ut, vil bevare de selvfølgelig. Cut Marauders er større igjen, og det blir til slutt clean up av Mythalisk. Men da er det dobbelt supply for Cloud9. Han har fått en trebass opp. Cloud9 har velt den tredje basen, noe som hvis han Bemnex er aggressiv, da er det sånn at du bare sparker dem tilbake til Nettron veldig lett. De holder ikke fast på den basen. Nei, men jeg synes det er et godt valg å ta den basen her, for at den er veldig aggressiv, og det er veldig lett å trekke og beskytte den trebassen når armen din står midt ute på kartet. Men... Samtidig, hvis han møster herren, så møster han tredje basen. Det er jo et problem å ta den tredje basen, det er liksom sånn en tredje. Men ja, der får vi se GG ut fra Bemnex. Gratulerer til Cloud9, altså det var et fantastisk spill, og veldig uorthodox, spesielt game. Men han kommer seg utrolig langt foran i åpningen, med den bunkeren, og med det sterke tobase-pushet.